Kessel til Trettenes. Trettenes kjører inn. Går rundt. Blål, skudd. Går rett på Øyvind på. Og forstår det mål! Og den går inn på en litt merkelig måte den. Det er spennende å se det priset. Og det var 59 sekunder det, så leder Stavanger Oilers 1-0. Berg Pølsen kommer seg opp videre, Berg Pølsen. Kan han score her? Berg Pølsen, ja da, det gjør han! Kjenner den bare mett mellom veien av Berg Pølsen. Med 5 sekunder gjennom overtallet. Settnes, ut til Nolan Sajak. Sajak skutt, og det er mål! Nolan Sajak, og så enkelt kan det gjøres. Vinn Hoffman, skyr og skår, og 4 skutter av det overtallet. Nolan Sajak, og så enkelt kan det også gjøres. En kanon! Av Nolan Sajak. Og da er Mikael Mikkelsens laget tilbake, og vi får 5-4 det neste 40 sekundene. Så er det åpent, og så er det mål, og det er Magnus Hoff. Som nå har poeng i 5 kamper på rad denne skåringen. Å begynne med, får det til klart. Skudd, og det er mål! Der er det skåring det, av så er han en buskåpen vel. Så ser du det 5-1 skåringen. Ikke helt potent keeperspill der, så er passingen fra David Hallstrøm. Men Oilers kan være meget, meget godt fornøyd med innsatsen. 5-1 til vinner til slutt. 50-29 er skuddstatistikken.